Nå skal vi møte en tater som har bodd på gaten i 15 år. Han har 18 straffedommer og 9 års fengsel bak seg. Han har vært alkoholiker og narkotikamissbruker. Men i dag fikk han kongens fortjenestemedalje i gull. Dette er alltid veldig spennende. Hva er det jeg skulle øve meg på forhånd? Nei, dette får biskopen ikke til. Aarflot må søke praktisk hjelp hos dagens heidersmann. Men for Ludvig Karlsen kan ingenting ødelegge denne stunden. For første gang har en av romanifolket fått kongens gull på brystet. Bak ligger år som uteligger, år i rus, år i fengsel. I dag er det fest i Rokokosalen på Grand Hotel for en som reiste seg og brukte erfaringene sine til å hjelpe andre. Til nå er 15 000 mennesker blitt rusfri på grunn av han. Det største er nok å se disse gutta da, og jentene som har fått et nytt liv, og se glansen i øya deres og gleden over at vi blir liksom gjort litt stas på. Men du, føler du deg hjemme her blant flotte lysekrune? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg føler meg ikke så veldig i adressen en gang. Jeg synes det er litt for stivt alt sammen. Æra for alt Ludvig Karlsen har oppnådd, den gir han Jesus.